Dagens treningsøkt 50 air squats, 25 etterbens glute bridge på hvert ben, 50 smale push-ups, 50 arch-ups og 50 overlent sideheb. Sveip videre så skal jeg gjøre noen teknikk og forklaring på hver øyne av dem. Du kan forresten gjøre dette i hvilken rekkefølge du vil. Oppgaven å gjennomføre dette på raskest mulig totaltid. Jeg tenker jeg skal ta 25 air squats, 10 etterbens glute bridge kanskje, 15 smale push-ups av gangen. Del det opp litt og litt, og bare gå rundt i ring inntil jeg ferdig totalt. Lykke til! Første øvelse air squats. Hele foten skal være i bakken. Ut med rumpa, opp med plystet. Så skal vi under 90 grader på hver repetisjon. Neste øvelse etterbens glute bridge. Du trenger en stol eller en sofakant. Legg deg ned. Med kanten av ryggen, rett under skulderbladene, og stolen eller sofa. Et ben skal vekk. Vi skal ha ca. 90 grader i kneet når vi på toppen. Ned med hofta, og opp. Neste øvelse smale push-ups. Hold ca. skulderbredde med armene. Det viktigste at du får albuene inn mot kroppen. Enten gjør du den vanskeligste varianten, som strak på gulvet. Eller så gjør du på knærne. Eller så kan du bruke et bord eller lignende for å stå i litt høyere vinkel for å gjøre det lettere. Som dette. Neste siste øvelse arch-ups. Trene hele baksiden av kroppen, spesielt bakside lår, rumpe og korsrygg. Vi skal flatt på gulvet. Og løfte armer og bein så høyt opp vi kan. Vi kan telle repetisjoner på det. 1 2 3 Fokuser på å få armene så høyt opp som mulig. Siste øvelse overlent sideheb. Det en øvelse for baksiden av skuldrene og ryggen mellom skulderbladene. Og da trenger vi en vekt. Jeg har valgt meg til å bære brusflasker. Hvis du vil ha det lettere, så kan du bruke melkekartonger. Lett melk. Eller så kan du teipe sammen flere flasker, hvis du vil ha det tyngre. Frem med ryggen, opp med brystet, ut med rumpa. Strake armer. Helt ut til siden.